I Sverige kuttet myndighetene kraftig i drivstoffavgiftene ved nyttår, og det har gjort det lønnsomt for norske bilister å fylle tanken over grensen. I formiddag var literprisen på diesel i Stjørdal i Trøndelag 22 kroner og 59 øre. Drøye 7 mil lenger vest i Storlien rett over svenske grensen kostet dieselen 17,91 per liter, og kursen på den svenske kronen er nå nesten helt lik som den norske. De som lever av grensehandelen tror nordmenn vil la seg lokke av lavere drivstoffpriser. Vi er på en liten bensinstasjon på Storlien, noen få hundre meter rett over svenske grensa fra Trøndelag. Nå kommer det en å handle bak der. Tror du han er norsk eller svensk? Nei, jeg tror han er norsk. Du kan se. Ja, det ser utmerkt. Jeg er nå på Storlien i dag for å så handle litt, og da så jeg nå benyttet meg av dieselprisen. Da. Hva synes du om at de har suttet ned prisen såpass? Jeg synes det er litt rart da, at det skal være så mye billigere i Sverige. Vi som er en oljenasjon skal koste mye mer. Stjørdal, samme formiddag. Her koster en liter diesel 22,59, nesten 5 kroner mer enn over grensa. Hva ble prisen? Det har vært 1071. Hva synes du om det? Nei, det koster å kjøre bil. Det er et valgløfte fra Moderaterne og Sverigedemokraterne som fra nyttår har kuttet prisene. Ved denne bensinstasjonen er 98% av kundene norsk. Normalt sett så fyller vi tankene en gang i veckan, men nu fyller vi tankene 3 ganger i veckan. Så allerede 4 dager i nye året, så er det stor forskjell. Ah, ja, oh, ja. Inne i en av de to store grensebutikkene blir nyheten om billigere drivstoff godt mottatt. Helt fantastisk. Det passer egentlig veldig bra. Ja. Så du kommer til å tanke mens du er? Ja, jeg gjør nok det nå, ja. Tror du dette får ekstra betydning for grensehandel? For min del så, og da tenker jeg flere som tenker sånn når de først er det. Ja, men absolutt. Kunden som kommer hit kommer jo mye hit for å spare penger. Og om det lønner seg å fylle bensin og diesel her i tillegg, så absolutt positivt for oss.